Som jusstudent så det ikke sånn at livet bare handler om eksamen. Selvfølgelig ikke. Men likevel så det sånn at eksamen ganske jævla viktig likevel. Det kan vi være enige om. Vi kan være såpass voksne at vi innrømmer at eksamen viktig. På eksamen så får du da som kjent en eksamensoppgave. Og dette kan være en av to typer oppgaver. Det kan være en praktikumsoppgave, og eller det kan være en teorioppgave. Dette helt sikkert kjent stoff for de aller fleste av dere. Det som kanskje derimot ikke helt kjent, det at teorioppgavene kan være ulike typer sjangre. Du kan få flere ulike typer teorioppgaver, og disse må naturligvis løses på forskjellige måter. En av disse sjangerne, det domsanalysesjangeren. Om denne sjangeren så det mye generelt å si om hva du skal ha med, og hva du ikke skal ha med. Og ikke minst hva du bør og kan ha med. Og det dette denne filmen handler om, å skrive domsanalyse på eksamen. Det første du kanskje lurer på, det ja, men dette relevant for meg? Kan jeg få en domsanalyse på eksamen? Og til dette så vil jeg si at jeg tror at dette en aktuell eksamensform for alle på jussen i Oslo mellom 3. og 5. avdeling. Jeg tror ikke, jeg har ikke husket å ha sett at domsanalyse har vært gitt på eksamen for 1. og 2. avdelinger. Men for all del, jeg vil ikke bli overrasket om det skulle skje noen gang. Rett og slett fordi domsanalyse som oppgaveform en svært god måte for å skille de gode kandidatene fra de dårlige. Med andre ord, hvor god du til å analysere en dom, det veldig ofte også et godt mål på hvor god du som jurist. Domsanalyse det kan dukke opp i alle fag, og da tenker jeg selvfølgelig på de fagene som på 3. til 5. avdeling. Dette henger naturligvis sammen med at uansett hvilket fag du har på jussen, så gjelder juridisk metode, og derfor domsanalyse viktig. Hvis du lukker munnen noen ganger, det jeg veldig dårlig på, men hvis du prøver når du går i gangene på NOVA eller på universitetsplassen, så kan du høre i gangene på jussen i Oslo at det går et rykte om at domsanalyse vanskelig. Det ikke sånn at folk går rundt og liksom nei! Hva hvis vi får domsanalyse på eksamen? Nei! Selv om det noen ganger nesten sånn faktisk. Nå tror du kanskje at jeg skal si at dette ryktet selvfølgelig bare en piss, og at dette egentlig ganske enkelt. Men det faktisk ikke helt ugrunnet at dette ryktet her. Det faktisk sånn at flere studenter får dårligere karakter når det gis domsanalyseeksamen oppgaver på eksamen. Og dette gjelder ofte ellers dyktige studenter som sliter med å skrive akkurat domsanalyseoppgaver. De sliter med å vite hva man skal skrive, og hvordan man skal vise sensor hvor god man egentlig i juss. Så, hvorfor domsanalyse en vanskelig oppgaveform på eksamen? Det henger sammen med flere ting, men for det første så det som jeg sa i stad, at domsanalyse det et godt mål på ditt nivå som jurist. Det en krevende øvelse, rent objektivt sett. For det andre så dette en oppgaveform som det umulig å forberede seg fullt ut på. Dette ikke som en vanlig teorioppgave, hvor du bare blir bedt om å tømme nesten hjernen din for all kunnskap du har innenfor et avgrenset område i pensum. Her får du en mer eller mindre ukjent dom, og du har 2 til 4 timer på å gjennomføre domsanalysen din. Dette et hastverksarbeid. Altså jeg mener bare tenk deg selv. Du sitter på eksamen, og altså veldig ofte så kan man nesten ikke bli mer stresset. Men ikke nok med det. Du får altså en 3 til 5 siders, eller kanskje det kan være 6-7 sider også, lang dom som vedlegg på pulten, som du aldri har sett før. Og denne har du gjerne 2 til 4 timer på å lese, forstå og skrive ut hele domsanalysen. Det sier seg selv at bare på grunn av disse to punktene jeg allerede har vært igjennom, så domsanalyse en vanskelig oppgaveform som tester egenskaper
som trengs utover det man trenger for å være god på vanlige teorioppgaver, og kanskje også vanlige praktikumsoppgaver. For det tredje, og kanskje viktigste av alt, etter min mening, det at på i domsanalyseoppgaver så stilles det relativt strenge sjangerkrav. Over tiden så har det utviklet seg nok så streng form for hvordan domsanalyseoppgaver skal skrives. Det gitt domsanalyse på eksamen, så har så å si alle sensorene en ganske klar forventning om hva som skal være med i domsanalysen, hvilken rekkefølge det skal komme i, og hva som ikke skal være med i domsanalysen. Disse sjangerkravene, det kan spørres om de i strid med fakultetets liksom, overordnede sensurretningslinjer, sensurpolicy. Veldig ofte så kan man lese i sensorveiledninger at man skal ikke bedømme kandidaten for det han eller hun ikke har skrevet, men man skal bedømme dem for det de faktisk har skrevet. Og man kan også lese ofte at som alltid så finnes det mange forskjellige måter å løse denne oppgaven på en glitrende måte på. Sånn det ikke med domsanalyseoppgaver. Og uansett om du mener at disse sjangerkravene riktig eller feil, eller bra eller dårlige, så følger det av helt intuitiv sensorpsykologi at disse sjangerkravene bør du følge. Når man sitter som sensor og skal rette mellom 20 til 50 eksamensoppgaver, så man rett og slett drittlei av å lese oppgaver hvor det helt umulig å følge resonemanget til kandidaten, eller i alle fall man må bruke lang tid på å forstå hva kandidaten egentlig skriver om, og om de får med seg alt som de skal ha med. Følger man da en forutsigbar rekkefølge og sjangerkrav for sensor, så det mye lettere å blidgjøre sensor og få sensor i det gode hjørnet, og dermed får sensor til da eventuelt tvil komme deg som kandidat til gode. Ok, la oss nå se på disse sjangerkravene. Her det først og fremst viktig å skille mellom domsanalyse som eksamensoppgaveform i metodefaget, altså på JUS 4.1.1.1, og i et vanlig rettsområdefag. I metodefaget så det selvfølgelig sånn at du ikke skal ha redegjøre det vide og det breie for de juridisk faglige aspektene ved dommen, men det først og fremst det metodiske ved dommen som du skal ha fokus på. I vanlig rettsområdefag, det vil si alle andre fag enn metode, så skal du først og fremst ha fokus på de materielle pensumfaglige aspektene ved dommen. Dette selvsagt. Nesten like selvsagt det at det en nær sammenheng mellom det metodiske og det materielle. Og særlig hvis du har et fag som ikke metode, ikke gå rundt og tro at du ikke trenger å forstå juridisk metode for å forstå det faget du har. Helt feil. Juridisk metode penetrerer alle fag du har på hele jusen, og i en domsanalyse så kommer du ikke utenom å måtte ta stilling til visse metodiske spørsmål, og redegjøre for visse metodiske aspekter ved dommen. Domsanalyse vanlig på eksamen? Og her gjelder det som jeg sa i stad, om at jeg tror du kan få det først og fremst når du går på 3. til 5. avdeling. Og i så fall bare dette tilsier at det ca. 9 eksamener hvor du kan få domsanalyse på eksamen. Dermed bør det følge av relativt basic sannsynlighetsregning at du kommer til å få domsanalyse på eksamen minst én gang før du får vitnemålet ditt som ferdig utdannet jurist. Med andre ord, hvis ikke du vet hvordan du skal skrive en domsanalyse, så det bare å lære seg det med én gang, uansett hvilket fag du har. For dette kommer du klart mest sannsynlig til å få bruk for minst én gang. Og hvorfor da ikke starte med denne typen? La meg for øvrig skyte til at selv om du ikke skulle være interessert i å gjøre det bra på eksamen, så du kanskje interessert i å ha det lettest. Og som vi vet fra før, juss lettest. Det gjelder også for domsanalyser. Så la oss se filmen. Ikke bare det faglig interessant, men det også meget lettest. Ok, en typisk oppgavetekst når du får domsanalyse på eksamen. Den ser sånn ut.
analyser og vurder dommen inntatt i, og så kommer det en eller annen rettskrivende referanse. Gjerne så kommer det også dette tillegget, og vurder dommens rekkevidde. Det ikke alltid dette tillegget kommer, men det kommer som regel. Og som vi skal komme tilbake til, så det ikke nødvendigvis avgjørende hvorvidt det tillegget kommer eller ikke. For å forstå hvordan du skal skrive en domsanalyse, så ligger nøkkelen i disse tre begrepene som jeg har streket under nå på denne slide. Analyse, vurdering og rekkevidde. Analysen din, her skal du forklare Høyesteretts resonemang. Dette å se dommen innenfra. Vurdering, det å holde Høyesteretts resonemang opp mot gjeldende rett og juridisk metode. Vurdering, det å se dommen utenfra. Rekkeviddevurdering, det å si noe om dommen som rettskildefaktor i fremtidige saker. For å bruke et begrep fra rettskildelæren, dette et spørsmål om dommens prejudikatsvirkning. Denne delen, den hører med selv om oppgaven ikke uttrykkelig ber om det. En annen sak at det ikke slik nødvendigvis at du kan trekkes for å glemme å ta med en rekkeviddevurdering når ikke oppgaveteksten uttrykkelig har bedt om det. Men det alltid positivt å ha dette med. Eventuelt så kan du bare gjøre dette relativt kort. Enkelte som foredrar over hvordan man skal skrive domsanalyse på eksamen, jeg har inntrykk av noen ganger at de får det til å høres ut som at det du skal gjøre i en domsanalyse, det ligger slaktet som en nesten logisk inni disse tre begrepene som jeg har ringet rundt her på skjermen. Og det vet jeg ikke om jeg helt enig i. Og det skyldes jo gjerne at analyse og vurdering brukes, to ord som brukes i flere sammenhenger allerede bare her på skjermen. Og de brukes i forskjellige betydninger. En domsanalyse selvfølgelig mer enn bare en analyse av dommen. En domsanalyse skal omfatte en analyse, en vurdering og en rekkeviddevurdering. Det å vurdere dommen, det da noe annet enn å foreta en rekkeviddevurdering. Men når man først klar over denne språklige tvetydigheten, så kan ikke jeg skjønne annet enn at dette ikke burde holde skjellige misforståelser. Analyse og vurdering, det vil typisk utgjøre besvarelsens hoveddel. Det her du skal legge tyngde når du skal skrive en domsanalyse på eksamen. Rekkeviddevurdering, det en typisk avslutning på besvarelsen. Dette kan som regel gjøres nok så kort, og det egner seg for å få en sånn fin finish på oppgaven. La oss se litt på hvordan man kan for å få et godt oppsett på en domsanalyse, en besvarelse av en domsanalyseoppgave. Tenk på fisken. Dette gjør jeg ikke bare for å være morsom. Dette helt sant. Selv de dyktigste jurister, ja, til og med professorene på universitetet og dommerne i Høyesterett, de tenker på fisken når de skal skrive, ikke nødvendigvis teorioppgaver, men artikler, juridiske artikler, lærebøker og så videre. Fisken, den skal som sagt deles, som vi vet fra barneskolen, deles i tre deler, hvor du da har en innledning, en hoveddel og en avslutning. Spørsmålet, det selvfølgelig ikke om du skal ha en innledning, en hoveddel og en avslutning, men hva du skal ha i disse tre respektive delene av besvarelsen. I innledningen så må du ha en kort innledning og si noe om faktum. Gi litt blaffen i at jeg bruker ordet innledning her i to forskjellige betydninger. Dere skjønner hva jeg mener. Dette kan du eventuelt slå sammen hvis faktum eller og for så vidt også innledningen veldig kort. Da blir det kanskje litt omstendelig å ha to separate punkter om dette. I hoveddelen så har du analysen og vurderingen din. Dette kan du også slå sammen hvis du mener dette passer best i et konkret tilfelle. Det skal vi komme tilbake til når det kan være hensiktsmessig å slå sammen analysen og vurderingen. I avslutningen så skal du foreta rekkeviddevurderingen. Før jeg går videre så vil jeg bare nevne et pro-tip.
Og dette gjelder generelt, men det gjelder kanskje spesielt I domsanalyseoppgaver. Bruk avsnittsoverskrifter. Bruk avsnittsoverskrifter. Dette gjør strukturen din så mye tydeligere for sensor, og det blir så mye lettere for sensor å følge resonemanget ditt, og se at du behandler de spørsmålene som du skal behandle. Ikke bare gjør det lettere for sensor å følge resonemanget ditt, og besvarelsen din får et så mye deiligere og mer sexy utseende. Tro meg, når man som sensor pakker opp en eksamensbesvarelse, og alt bare en sammenhengende brødtekst, så får man litt lyst til å ringe presten eller mora seg og be om nød, fordi det her litt av en oppgave, og det kjedelig og vanskelig, og ikke utsett sensor på sånne smerter når man kan unngå. Men da, ikke bruk dette som avsnittsoverskrifter. Ikke ha punkt 1 innledning, punkt 2 hoveddel og punkt 3 avslutning. Det hadde vi på barneskolen, det har vi ikke på det juridiske fakultet. Bruk heller dette. På denne måten så blir gjerne en typisk disposisjon. Det blir da innledning, faktum, analyse, vurdering og rekkevidde I disse punktene. Som sagt så kan du slå sammen 1 og 2 hvis det et kort faktum, og du kan slå sammen 3 og 4 hvis du mener det best. Lag gjerne også underoverskrifter for lavere nivå. Med dette så mener jeg for eksempel at du lager punkt 3, punkt 3.1, 3.1.1, 3.1.2, og så videre og så videre. Du skjønner forhåpentligvis hva jeg mener. Gå gjerne på I juridiske tidsskrifter og se hvordan forfattere der, altså da mener jeg gode forfattere, strukturerer sine artikler. De bruker så å si alltid over- og underoverskrifter på ulike nivåer. Nå skal jeg dra gjennom hva som skal være med I de 5 delene av en domsanalyse. I innledningen så skal du som sagt ha en innledning først. Her skal du svare på, eller fortelle sensor, hva ber oppgaven om. Dette for øvrig et pro-tip generelt I teorioppgaver. I alle fall hvis du sliter med å vite hva du skal starte teorioppgaven med. Dette et veldig praktisk spørsmål. Og alt for ofte så leser jeg kandidater som starter teorioppgaven med en annen historisk innledning av at hva som skjedde I 1814 eller bla bla bla. Dette kan kanskje være elegant hvis du treffer hjertet I sensor eller av annen grunn treffer helt spot on, men her balanserer du en knivsegg. Generelt I teorioppgaver, hvis du bare starter med å si oppgaven ber om bla bla bla, så du alltid på en trygge side. Det du skal ha med, det dommens hovedspørsmål, dommens resultat, og den viktigste, eller de viktigste, prinsipielle avklaringene. Så må vi redegjøre kort for faktum. Dette må du gjøre så kort som overhovedet mulig, men helst ikke kortere enn det. Veiviseren din, når du skal redegjøre for faktum, det forklar sensor hvordan tvisten oppstod med færrest mulig ord. Det vil si at du må ha med hvem parten I saken, og meget kort om hendelsesforløpet. Og husk, sensor kan faktum I dommen mye bedre enn deg. Han har god tid på å lese gjennom dommen og forstå alle deler av faktum, og I den grad noe uklart, så kan du banne på at hvis du må bruke lang tid på å forstå det, ja, da har sensor også forstått det. Og det betyr at du bare har kastet bort tiden din, for du viser jo ingenting ved å bare redegjøre for uklare ting I faktum. Så med andre ord, gjør dette så kort som mulig. Generelt, det ikke her slaget står. Det fremgår jo for øvrig av det jeg har sagt. Her skal du bare være så kort og presis du kan, og heller litt for kort enn litt for langt. Nå går vi over til besvarelsens hoveddel, og la oss starte med analysen. Det dette du skal starte med når du skal foreta en domsanalyse. I analysen din så skal du forklare høyesteretts resonemang. Det vil si du skal forklare sensor 2 til. For det første, hvilke spørsmål vurderte høyesterett? For det andre, hvordan ble spørsmålene drøftet og avgjort?
Hva mener jeg med å forklare? Jo, å forklare, det betyr å i utgangspunktet å redegjøre eller beskrive hva Høyesterett gjorde. Hvordan gikk Høyesterett fram da de løste de spørsmålene som ble stilt? Noen ganger så må du diskutere hva Høyesterett gjør. For eksempel fordi det tvilsomt hva Høyesterett, hvordan Høyesterett faktisk går frem når de stiller og drøfter spørsmål. Eller det tvilsomt hva Høyesterett egentlig mener. Da kan det være på sin plass å diskutere dette. Dette selvfølgelig en konkret øvelse. Som på en måte, man kan ikke si så mye generelt om hva man skal gjøre i analysen, bortsett fra at du skal forklare resonemanget. Og når du skal forklare resonemanget, så vet du at resonemanget selvfølgelig helt unikt. Dermed blir denne øvelsen veldig konkret. Ok, dette nesten det viktigste jeg kommer til å si i analysedelen. Fordi dette en felle som alt for mange går i. Hva det du ikke skal gjøre i analysedelen? Du skal ikke si om du enig eller uenig med måten Høyesterett går frem på. Du skal ikke si om resonemanget bra eller dårlig. Og du skal heller ikke si om dette sånn Høyesterett pleier å gjøre. Du skal beskrive, eventuelt diskutere med egne ord hvordan Høyesterett drøftet og avgjorde sakens spørsmål i denne saken. Og forhåpentligvis så ikke dette en alt for vanskelig øvelse, fordi begrunnelsen, hvis den god, bør jo helst være selvforklaring. Så, hvordan skiller man seg ut på eksamen? I negativ retning. Hvis analysen blir veldig refererende og omstendelig, så skiller du deg ut i negativ retning. Dette trekker. Hva det vil si at analysen din blir for omstendelig, det skjønner du kanskje. Det betyr at du blir rett og slett for grundig når du bare går gjennom relativt selvfølgelige poeng om hva Høyesterett, hvordan Høyesterett drøftet og avgjorde sakens spørsmål. Ja, og hva det vil si at analysen blir refererende, det kanskje enda viktigere poeng. En klassisk felle å gå i når du skal analysere en dom, det at man bare sier, så gjorde Høyesterett dette, deretter gjorde Høyesterett dette, så gjorde Høyesterett sånn. Man rett og slett bare går fra premiss til premiss og sier på en relativt uselvstendig måte, hva Høyesterett faktisk gjorde. Du skiller deg også ut i negativ retning hvis du kommer med en vurdering før eller i stedet for analysen. Og dette en felle som, altså, nesten alle går i denne fella her, første gang du skriver en domsanalyse. Og det klassiske stikkordet her, det du må huske på når du skal foreta en domsanalyse, det at du kan ikke vurdere noe som du ikke allerede har analysert. Du må vise sensor at du har skjønt hva Høyesterett mener før du forteller sensor om du synes dette bra eller dårlig, eller altså mer presist, før du vurderer det. Dette for øvrig en lærdom som man selvfølgelig kan trekke med seg ellers i livet også. Du kan ikke begynne å kjefte på mora di eller kompisen dine, før du har latt dem få snakke ut og fortelle hva de egentlig mener. Hvordan skiller du deg da ut på eksamen i positiv retning? Jo, dette gjør du ved at du forklarer resonemanget på en selvstendig måte, med egne ord, kort og presist. Du må vise forståelse, kunnskap og selvstendighet uten å teoretisere eller bli for omstendig. Nå tenker dere kanskje, ja Knut, dette hørtes jo veldig bra ut, men dette jo mer et navn på resultatet av en god domsanalyse, eller av en god analyse, enn en metode for å foreta en god analyse. Det helt enig, og nå skal jeg komme med en pro-tip for hvordan du kan klare dette på eksamen. Bruk rettskillelærens begreper i analysen din. Her slenger jeg på at dette ikke bare rettskillelærens begreper, dette jussens begreper, dette juridiske begreper. Og grunnen til at jeg har med dette, det for å tydeliggjøre at disse begrepene viktige også utenfor de tilfellene hvor du skriver en domsanalyse i metodefaget. Med andre ord, skulle du skrive en domsanalyse også i et vanlig rettsområdefag,
så det et poeng av meget betydelig viktighet at du bruker rettskildelærens begreper I analysen. Rettskildelærens begreper, hva nå det? Jo, dette husker du kanskje fra første andre, eller hvis du har kommet så langt som til fjerde andre selv, så har du jo metode. Og da kan du forhåpentligvis disse begrepene. Men kort fortalt og litt upresist, så sikter jeg til disse begrepene her, for eksempel. Tolkning, subsumsjon, relevans, slutning og vekt. Et praktisk tips for å bruke begrepene I analyser. Se hvordan høyesteretts resonemang gir uttrykk for god juridisk metode. Med god juridisk metode I denne sammenhengen, så sikter jeg til praktikumsmetode. En god analyse, det innebærer å bryte ned høyesteretts resonemang, og forklare sensor hva høyesterett egentlig gjør. Sjekk gjerne egen video jeg har laget om praktikumsorganmetode. Her går jeg gjennom mitt syn på hvordan man skal skrive en god besvarelse I en praktikumsorgan. Hva så sammenhengen mellom god praktikumsmetode og analyse av et høyesterettsresonemang? Et resonemang fra høyesterett? Jo, det høres kanskje ut som et helt idiotisk spørsmål, fordi hva vel et resonemang av høyesterett noe annet enn nettopp et eksempel på god praktikumsoppgavemetode? Hvis man, altså som jeg nevner I praktikumsoppgavemetode-filmen, så det ikke nødvendigvis sånn at det alltid sammenfall med hvordan høyesterett skal løse rettsspørsmål, og hvordan du skal løse rettsspørsmål på eksamen. Det langt ifra. Men vi vil kjenne igjen mange elementer fra praktikumsoppgavemetoden når vi skal bryte ned høyesterettsresonemang og se hva vi egentlig gjør når vi skal analysere resonemanget. I denne filmen om praktikumsoppgavemetode så husker dere at jeg egentlig bryter ned hele praktikumsoppgavemetoden til to trinn. Trinn A, det veien fra spørsmål til problemstilling. Trinn B veien fra problemstilling til konklusjon. Nå kommer det fort til å bli litt teknisk, så hvis du har lyst til å henge med på resonemanget, så anbefaler jeg deg at du ser videoen om praktikumsoppgavemetode først. Hvis du føler deg smart nok til at du bare kan henge med uten å ha sett den filmen, eller du ikke bryr deg om sånn sammenheng, for all del, bare fortsett å se på denne filmen. I veien fra spørsmål til problemstilling, så må du innom tre punkter. Det spørsmål, rettslig grunnlag og problemstilling. I punkt B, veien fra problemstilling til konklusjon, så må man innom en tolkning, en subsumsjon og en konklusjon. Når vi da skal bruke dette på en høyesterettsdom, så må vi I del A, trinn A, forklare hvordan høyesterett resonerer seg ned til det springende punktet I dommen. Hvilket spørsmål eller krav vurderte høyesterett? Hvilke eller hvilket rettslig grunnlag brukte høyesterett for å vurdere dette spørsmålet eller krav? Hvilke problemstillinger drøftet høyesterett? Og hva mener jeg med problemstillinger? Fordi høyesterett reiser jo svært sjelden problemstillingene sine. I alle fall gjør de dette sjelden helt uttrykkelig. Men det som kanskje et bedre spor for deg å følge, det å se på hva var tvilsomt for høyesterett. Hva var det springende punktet for høyesteretts vurdering av om kravet måtte gis medhold I denne saken? Når vi da går over til veien fra problemstilling til konklusjon, altså trinn B, så må vi se på høyesteretts tolkning. Her må vi se på hvilke rettskildefaktorer som høyesterett brukte, som de mente var relevante. Vi må se på hva de ulike faktorene tilsa, hvilken retning trakk de med hensyn til problemstillingen. Og vi må se på hvilken vekt de ulike faktorene hadde. I subsumsjonen så må vi I prinsippet gjøre akkurat det samme, bare I stedet for å se på rettskildefaktorene, så må vi se på hvordan høyesterett brukte jussen på faktum. Hvordan subsumerte høyesterett. Hvordan foretok høyesterett den konkrete rettsanvendelsen? Hvilke fakta eller momenter I faktum la høyesterett vekt på?
Vad tillsatt de olika momenten? Vilken riktning trakk momentene med hensyn til problemstillingen? Og ikke minst, hvilken vekt hadde de ulike momentene i vurderingen? La meg bare si det at både det gjelder relevans, slutning og vektspørsmålet, både ved tolkningen og substitusjonen, så sier Høyesterett langt ifra alltid. De sier veldig ofte så sier Høyesterett hvilke faktorer de finner relevante. De sier ofte, i alle fall indirekte, hvilken retning de trekker i, men ikke alltid så sier Høyesterett noe om vekten av de ulike rettskildefaktorene eller de ulike momentene i faktum. Og her kommer diskusjonsbiten inn, som jeg snakket om i stad. Her må du mer lese mellom linjene i Høyesteretts resonemang, og vurdere, nå bruker jeg det ordet på sikkert på feil måte, vurdere hvilken vekt tilla Høyesterett, den aktuelle rettskildefaktoren, eller det aktuelle momentet. Konklusjon. Hva ble altså resultatet i denne Høyesterettsdommen? Nå lurer du kanskje på, Knut, er det virkelig så vanskelig å gjennomføre en god analyse på eksamen? Svaret, det er dessverre ikke. Det er det. Men, her kommer dette inn. Evnen din til å analysere en dom, det er et godt mål på ditt nivå som jurist. Og det er ikke tilfeldig at jusutdanningen er femårig. Det er ikke lett å bli en god jurist. Det er heller ikke lett å analysere en dom. Men, fortvil ikke. For det første, når du først har taket på juridisk metode, når du har taket på metodebegrepene, så er ikke dette veldig vanskelig. Men det er helt naturlig. Man slutter å tenke i de dagligdagse baner om så gjorde Høyesterett dette, deretter gjorde Høyesterett dette, til slutt gjorde Høyesterett dette. Man begynner å tenke umiddelbart på hvilket krav burde Høyesterett, hvilket rettslig grunnlag brukte Høyesterett, hvor er problemstillingen, hvordan tolket Høyesterett rettsgrunnlaget, og hvordan subsumerte Høyesterett. Ikke minst så får du nå store driftsfordeler. Fordi når du først har skjønt disse metodebegrepene, så har du et begrepsapparat for å foreta resten av domsanalysen din. Og det skal du straks komme til å se når jeg går videre. Men egentlig ikke minst så har du også bedre forståelse av god praktikumsmetode. Som jeg sa i praktikumsoppgavemetode-filmen, så er dette snakk om fundamentale begreper, og de er viktige å forstå for å lære seg god praktikumsoppgavemetode. Og hva skal du vel med god praktikumsoppgavemetode på jussen? Jo, du skal gjøre det bra på eksamen, og livet handler som sagt ikke bare om eksamen, men kanskje 90%. Så fortsettelse av analysen. Hva med mindretallet? Som dere vet, så kan jo Høyesterett ikke alltid helt enig med seg selv. Det kan oppstå dissens, og da er det selvfølgelig sånn at det er flertallet som taler på vegne av Høyesterett, mens mindretallsvotumet har vesentlig mindre vekt som rettskildefaktor i fremtidige saker. Men i en domsanalyse, hva skal du gjøre med mindretallsvotumet? Trinn 1. Husk mindretallet. Dette høres helt banalt ut, men alt for ofte så kan man lese domsanalyser hvor studenter bare foretar en domsanalyse av flertallsvotumet, og så glemmer de mindretallet. Og dette er selvfølgelig ekstremt synd, fordi veldig ofte så er det sånn at en dom du får på, som domsanalyse, eller som du skal analysere på eksamen, den er jo veldig ofte plukket, nettopp fordi den er avsagt under lisens. Eller i alle fall var dette en del av begrunnelsen for at du fikk akkurat denne dommen på eksamen. Så domsanalyseoppgaver gjelder svært ofte dissensavgjørelser. Og den klare regelen er at domsanalysen din, det vil si analysen og vurderingen, skal omfatte mindretallets begrunnelse. Ok, når i besvarelsen skal man da trekke inn mindretallets begrunnelse? Her har vi ikke noe fasitsvar, men vi har tre alternativer. Og du må velge et av disse. Alternativ 1.
først behandle hele flertallet, og så hele mindretallet. Alternativ 2. Først analysere flertallet, så analysere mindretallet. Deretter så vurderer du flertallet, og så vurderer du mindretallet. Alternativ 3. Det at du i utgangspunktet både analyserer og vurderer flertallet, og så trekker du inn mindretallsvotumet fortløpende der du mener dette fornuftig. Som sagt, så det ikke noe fasitsvar her, men alternativ 1 og 2 nok de tryggeste alternativene, og dette man kan si dette nesten så kategorisk som at dette aldri feil. Velger du alternativ 1 eller 2, så kommer aldri sensor til å si at nå gjør kandidaten noe helt feil. Han burde valgt å ta det til nummer 3. Nei, jeg kjenner i hvert fall ingen sensor som sier sånn ting. Valget mellom alternativ 1 og 2 igjen, det vil igjen bero på hvilken rekkefølge du har, eller i hvilken rekkefølge du behandler analysen og vurderingen din. Altså, ikke misforstå. Som sagt, du skal analysere før du vurderer, men noen ganger så kan det passe best å foreta hele analysen før du gjør hele vurderingen. Andre ganger så kan det være mer hensiktsmessig å gjøre dette litt om hverandre. Og dette da blir selvfølgelig litt avgjørende for hvordan du også skal behandle mindretallet. Med andre ord, valget mellom alternativ 1 og 2. Alternativ 3, å ta utgangspunkt i flertallet, og så trekke inn mindretallet fortløpende. Det kan være, i disse tilfeller, den mest elegante måten å foreta domsanalysen på. Men tro meg, dette blir fort rotete. Alternativ 1 og 2 tryggest og aldri feil. Ok, hvordan analysere mindretallets begynnelse? Her det to måter. Og dette ikke så vanskelig, fordi her det en dårlig måte og en god måte. Den dårlige måten, da kjører du samme prosess som på flertallet. Det vil si at du gjør det samme med mindretallsvotumet som du allerede har gjort på flertallsvotumet. Den gode måten, det å knytte mindretallets begrunnelse opp mot flertallets. Med andre ord, du skal behandle mindretallets begrunnelse vesentlig mindre omstendelig enn flertallet, og du må relatere mindretallets begrunnelse til det flertallet har gjort. Kom raskt til poenget. Og her egentlig hele nøkkelspørsmålet. Hva mindretallet uenig i, og hvorfor? Hva mindretallet uenig i, og hvorfor de uenige det de uenige? Og trinn 1. Dette å skille ut hva mindretallet enige og eller uenige i, så presist som overhodet mulig. Dette er noe som står i omtrent alle sensorveiledninger etter det vært gitt en domsanalyseoppgave, at sensorene skal se etter kandidatenes evne til å isolere eller spisse uenigheten. Med andre ord, presisere nøyaktig hva det mindretallet uenige i. Hvor står slangen? Hva skal du si nå om? Jo, hvilket spørsmål mindretallet uenig? Forutsatt når du har valgt spørsmål, det flertallets tolkning av rettskildefaktorene? Det flertallets vurdering av faktum, bevisbedømmelse, som mindretallet uenig i? Eller det flertallets konkrete rettsanvendelse, det vil si subsumisjon? I en høyesterettsdom så vil uenigheten nesten alltid knytte seg til enten tolkningen eller subsumisjonen. Hvorfor det? Jo, for høyesterett så foregår det svært sjelden bevisføring. Faktum vil mer eller mindre alltid være helt bevist når saken først kommer til høyesterett. Det høyesterett da skal gjøre, det å behandle rettsanvendelsen, både den generelle rettsanvendelsen, tolkningen, og den konkrete rettsanvendelsen, det vil si subsumsjon. Hvis det tolkningen eller subsumsjonen som flertallet mindretallet uenig med flertallet i, nøyaktig hva i tolkningen eller subsumsjonen det mindretallet uenig i? Det relevansspørsmålet, slutningsspørsmålet eller vektspørsmålet? Dette viktig. Det sånn at mindretallet mente at flertallet la vekt på en faktor eller et moment som ikke var relevant? Eller
var mindretallet uenig i slutningen, det vil si de argumentene som flertallet utledet fra denne faktoren, eller måten flertallet tolket den aktuelle, det aktuelle momentet i faktum på? Eller er det vektleggingen av faktorer og momenter som mindretallet er uenig med flertallet i? Dette må du presisere. Eller dette, altså, du må ingenting selvfølgelig, men jo bedre du gjør dette, jo bedre karakter får du når du skriver en domsanalyse. Så enkelt det. Trinn 2. Her skal du forklare, eventuelt diskutere, grunnlaget for uenigheten. Ganske enkelt, hvorfor er mindretallet uenig med flertallet? Hvorfor tolket eller subsumerte mindretallet annerledes enn flertallet? Det sier seg selv at det vil gå en glidende overgang mellom trinn 1 og trinn 2 her, fordi jo bedre du er på å spisse, finslipe, isolere uenigheten, jo mindre vil det være å si i trinn 2 på hvorfor mindretallet var uenig med flertallet. Veldig ofte, og dette henger sammen med at veldig ofte så er det sånn at uenighet i jussen henger sammen med at vi klarer ikke å se helt for oss alltid hva som egentlig er spørsmålet. Hvor er det skoen egentlig trykker? Men når vi først ser dette, når vi først har klart å finslipe, isolere, spisse problemstillingen vår, ja, da blir veldig ofte svaret opplagt, eller enklere å ta stilling til. La oss gå over til punkt 4, vurdering. La meg ta utgangspunkt her i en utbredt misforståelse. Mange tror at i vurderingen så skal man si sin mening om dommen er god eller dårlig. Dette er ikke, altså, dette er helt på jordet det her, men prinsipielt sett så er det feil. Og hvorfor det? Jo, din mening er rettskildemessig sett helt uinteressant i seg selv. Din oppgave, det å sammenholde høyesteretts resonemang med gjeldende rett og gjeldende juridisk metode. Dermed kommer din kvalitative vurdering av dommen kommer til å fremgå mer elegant og indirekte i vurderingen. På den ene siden har du altså høyesteretts resonemang, som du da allerede har analysert. Og da snakker jeg selvfølgelig ikke bare om høyesteretts konklusjoner og eventuelt delkonklusjoner, men selvfølgelig også om høyesteretts begrunnelse. På den andre side så har du gjeldende rett og juridisk metode. Gjeldende rett og juridisk metode, da snakker vi selvfølgelig om gjeldende rett før dommen ble avsagt. Altså uavhengig av denne dommens prejudikatsverdi. La det være helt selvsagt. En annen sak er at det opereres jo naturligvis, eller som du sikkert vet, ikke med en prejudikatslære når det kommer til metodespørsmål, men jeg føler jeg har sagt nok om det allerede. Dette er ikke en forelesning i metode, men en forelesning i domsanalyse. Når du da skal sammenligne dommen med gjeldende rett og juridisk metode, så vil du i metodefaget naturligvis ha fokus på å sammenligne høyesteretts rettskildebruk, altså de rettskildemessige aspektene ved dommen, med gjeldende juridisk metode. I andre vanlige retts- og rådefag, så vil du først og fremst ha fokus på å sammenligne høyesteretts bruk av de generelle rettsreglene på rettsområdet, med hva som er antatt, eller var antatt å være gjeldende rett før dommen ble avsagt. Som sagt, skriver du domsanalyse i et vanlig rettsområdefag, så er det fortsatt helt umulig å holde seg helt unna metodiske spørsmål. Du vil også i en viss grad måtte sammenligne, eller sammenholde, høyesterettsresonnement, rettskildebruk, med gjeldende juridisk metode. Vurdering av mindretallet. På samme måte som i analysen din, så er det verken nødvendig eller heldig med en like grundig vurdering av mindretallsvotumet. Særlig naturlig er det å trekke inn mindretallsvotumet på de punktene hvor du har diskutert grundig eller da kritisert flertallet.
Hvis du har brukt en spalte eller to på å kritisere flertallet, eller på å vurdere for så vidt, eller, altså, det kan også være å gi positive tilbakemeldinger til flertallets begrunnelse, selv om dette ikke er så ofte av en lang grunn, vanlig av en lang grunn, så er det naturlig å trekke inn mindretallsmotummet vedrørende hvordan mindretallet vurderte dette spørsmålet. Så analyse og vurdering, hvilken rekkefølge skal vi ta dette i? Og bare så ikke dere misforstår meg. Igjen, du kan ikke vurdere noe som du ikke allerede har analysert. Det som er spørsmålet her, det er om man skal foreta hele analysen før vurderingen, eller om man skal blande dette sammen. Dette er altså de to alternativene. Først hele analysen, så hele vurderingen. Eller analysere og vurdere fortløpende. Hva er best? Det er kanskje ikke veldig overraskende at vi ikke har noen fasitsvar her heller, men ulempene ved å velge alternativ nummer 1, først hele analysen, så hele vurderingen, det er at denne metoden kan bli fort veldig refererende og gjentagende av dommer. Det kan også bli litt for enkel. Domsanalysen din kan fort bli en slags plankekjøring, hvor du bare går igjennom helt sånn åpenbare selvfølgeligheter om hva Høyesterett gjorde, hvorfor de gjorde det, og om det var bra eller dårlig. Ulempene med alternativ 2, det vil si å analysere og vurdere fortløpende, det er at det fort kan bli utydelig når du analyserer og når du vurderer. Og hvis du ser i en sensorveiledning som er skrevet i relasjon til en domsanalyseoppgave, så vil det, jeg tror så å si alltid, som ikke står i den sensorveiledningen, at kjære sensorer, se godt etter advokater som blander sammen analysen og vurderingen sin. Kandidater som blander dette sammen må trekkes for det. Og ikke minst, her kommer fellen, noen vurderer eller kritiserer før de har analysert. Dette er å bli feil. Konklusjon. Alternativ 1, det er det tryggeste, og så å si aldri feil. Men alternativ 2 kan være mest elegant. Denne konklusjonen ligner kanskje veldig på den konklusjonen jeg hadde i stad, da det gjaldt hvordan man skulle trekke inn mindretallet i domsanalysen. Det er jeg for så vidt enig i, men jeg vil si at her er jeg mer tilbøyelig til å si at de to alternativene er mer eller mindre helt likestilte. Vi kan si at alternativ 1 er hovedregelen, men i 30-40% av tilfellene så vil jeg si at det er mer elegant å analysere og vurdere fortløpende. Da er vi kommet over til det siste og det femte punktet i domsanalysen, nemlig rekkeviddevurderingen av dommen. Dette er som sagt en typisk avslutning i en domsanalyse. I rekkeviddevurderingen din så skal du si noe om dommen som rettskildefaktor i fremtidige saker. Hvilken betydning vil denne dommen ha for løsningen av fremtidige rettsspørsmål? I prinsippet da, så skal du si noe om dommens relevans, slutning og vekt. Jeg minner her om at på dette punktet er det en særlig forskjell på hvorvidt du skriver en domsanalyse i metodefaget, eller om det er et vanlig rettsmoralfag. I metodefaget så må du nok være betydelig mer omstendelig her når du skal snakke om dommen som rettskildefaktor i fremtidige saker. I andre fag så kan du være vesentlig kortere og mer spot on. Relevans. Altså at dommen er relevant som rettskildefaktor i fremtidige saker, det er så selvsagt at det kan du bare droppe. I den grad noen kandidater, i alle fall i et vanlig rettsområdefag, går inn og diskuterer hvorvidt en dom kan brukes som rettskildefaktor i alminnelighet, så faller det utenfor oppgaven og medfører trekk. Slutning. Kan du si noe kort om hvilke rettslige slutninger som kan trekkes fra dommen? Pass her på at du ikke gjentar analysen din. I tillegg så kan du slenge med en kommentar på hvorvidt dommen er rettskapende eller om den er prinsipiell. Med rettskapende så mener vi at den
skaper en ny regel, det ligger jo litt I ordet, men om rett og slett dommen innebærer en endring av den rettstilstanden som var. Når du kommer til metodefaget, så skal du få lære at rettskap, eller ja, domstolens rettskapende virksomhet, det en helt egen og komplisert problemstilling, og den går jeg ikke innom her. Nå bare sa jeg det kort og meget upresist. Hvorvidt dommen prinsipiell eller ikke, det beror veldig på om begrunnelsen var veldig konkret knyttet opp mot akkurat dette saksforholdet, eller om den var så generell at vi må anta at dommen vil kunne brukes som rettskildefaktor I mange rettsspørsmål. I vektspørsmålet så kan vi da gå innom de klassiske momentene for å vurdere en doms vekt når det kommer til løsningen av rettsspørsmål. Hvorvidt den avsagt enstemmig eller ved dissens, det naturligvis et moment I vektvurderingen. På dette punktet det selvfølgelig svært viktig å presisere hva dissensen gjelder. Veldig ofte så vil en dom handle om flere spørsmål, og bare fordi dommen avsagt under dissens, så det langt fra selvsagt at dissensen trenger å omfatte alle spørsmålene. Hvis for eksempel mindretallet bare uenig I ett av fire spørsmål, ja, da går ikke dissensen utover vekten til flertallets resonemang hva gjelder de tre øvrige spørsmålene. Hvorvidt høyesterets begrunnelse var nødvendig for resultatet eller ikke, det vil si hvorvidt det tale om en obiter eller en ratio-uttalelse, det naturligvis også et moment I vektvurderingen. Her det viktig at man ikke relaterer skille mellom obiter dictum I entall og dicta I flertall mot ratio decidende, at man ikke relaterer dette til dommen som sådan, men til de enkeltslutningene som man skulle diskutere. Naturligvis så vil også begrunnelsens godhet også være et moment I vektvurderingen. Her må du selvfølgelig passe på at du ikke gjentar vurderingen din. Hvis du har brukt store deler av vurderingen på å kritisere dommens begrunnelse på et nærmere bestemt punkt, ikke bruk avslutningen din eller rekkeviddevurderingen din på å gjenta alt du har skrevet I vurderingen. Vis til vurderingen over og si at et eller annet oppsummerende om at fordi det kan stille spørsmålstegn ved om flertallet har skjønt ditt og datt eller lignende, så må det antas at dommen har begrenset vekt ved løsningen av fremtidige spørsmål, eller ved fremtidige saker om dette spørsmålet. Og igjen, I alle fall, hvis man har en domsanalyse I et annet fag enn metodefaget, ikke finn på å diskutere vekten av høyesterettsdommer helt generelt. Ikke still det mer eller mindre filosofiske spørsmålet om høyesterettsdommer prinsipielt sett kan være en rettskildig faktor. Dette faller utenfor oppgaven I en domsanalyse I et annet fag enn metodefaget. Til slutt så kan man også si noe om dommens faktiske betydning. Og med dette så mener jeg sånn som dommens betydning for omsetningslivet fremover, for forvaltningspraksis og så videre. Man kan tenke seg at Høyesterett for eksempel har funnet på eller skapt en ny regel innenfor kontraktsretten. Da vil det være naturlig å si kanskje noe om hvordan man antar at omsetningslivet vil innrette seg etter denne regelen I fremtiden. Ikke minst så kan man også si noe om hvorvidt man tror at denne innrettelsen vil være skadelig eller gunstig for omsetningslivet. Avslutningsvis nå. Har du lyst til å ha denne PowerPoint-presentasjonen? Hva du skal bruke den til, det egentlig ikke så interessant for meg. Veldig ofte så kandidater interessert I PowerPoint-presentasjonen rett og slett for å ha det som en disposisjon. Sånn at du slipper å på en måte se hele filmen en gang til, hvis du glemmer hva jeg har sagt om en eller annen ting. For å få denne PowerPoint-presentasjonen, så stiller jeg to kumulative vilkår. For det første, så må du skrive e-postadressen din I kommentarfeltet. Gjerne legg ved en kommentar også, en vurdering av domsanalysegjennomgangen. Du enig eller uenig? Det bra eller dårlig? Sett gjerne karakter hvis du mener det på sin plass.
Du må selvfølgelig ikke sette karakter, men du kan. Du kan også skrive noe helt annet. Du kan også være troll. For det andre, så må du like filmen. Når det kommer til dette her, så må jeg innrømme at akkurat når det kommer til likes og sosiale medier, så har jeg kommet litt ut av skapet nå. Jeg digger likes. Jeg digger likes. Så takk for meg. Håper du fikk noe ut av denne filmen.